Barn trenger kunnskap for å forstå verden. Derfor er det å være kunnskapsrik den viktigste superkraften du kan gi til barnet ditt. I denne videoen skal jeg gi deg noen tips om hvordan du kan få det til. I dag er det jo lett å tenke at vi ikke trenger å huske noen ting, fordi vi så raskt kan finne informasjon på internett eller ved hjelp av kunstig intelligens. Men hvordan skal vi kunne stille de riktige spørsmålene hvis vi ikke vet noen ting? Hvordan skal vi kunne ta stilling til det andre sier? Det blir jo nesten som å gå i tåka helt alene. Men vi kan ta grep, for barn har jo en enorm hukommelse. De suger til seg kunnskap, og det bør vi utnytte. Så her kommer noen råd som også byr på masse, masse hygge. For det første, fortell barn om din egen barndom, og få gjerne besteforeldre, ja kanskje oldeforeldre til å gjøre det samme. Og utforsk lokale historier der dere bor, besøk museer, vitensentre og historiske steder. Og selvfølgelig, les bøker, snakk om det dere leser, se på nyheter, snakk om det dere ser og hører, og sist, men ikke minst, utforsk naturen både der dere bor og andre steder. Jeg heter Hanne Finstad, og i mer enn 20 år har jeg inspirert over en halv million barn gjennom et arbeid i Forskerfabrikken. Hvis du vil se flere videoer om superkrefter, legg igjen en smiley i kommentarfeltet, følg Forskerfabrikken, så dukker vi nok opp i algoritmen din.